Starten er godt. I løp 2 ved FM1. Galopp direkte for nummer 5, Giant Image. Rast ut er 3 Tag Sensation og 4 Leon West. 4 Leon West sklir til tet inn på den første svingen for bak seg nummer 3 Tag Sensation. Til over seg nummer 7 Kassa Dem som bakker sist. Tredje innvendig så på nummer 10 Linder Lane GT. Fjerde innvendig sitter nummer 8 Miss Abby. Så har vi med som femte hest Tolsen og nummer 6 Petter Eggs. Fire Leon West fram til 500 meter passeringen. Passerer på 1.15,5. Ute i tilbaketrukket dørens tilbake med nummer 6 Petter Eggs. Kontakt sist igjen har nummer 5 Giant Image. Nummer 4 Leon West, storfavoritten bak seg nummer 3 Tag Sensation. Galopp i køen i den andre svingen for nummer 2 Long Legs. Nummer 4 Leon West bak seg 3 Tag Sensation med som tredje hest nummer 10 Lindelane GT. Fjerde innvendig på 8 Miss Abby frem i dødens posisjon. Da blir det annet par utvendig for 6 Petter Eggs. For da går nummer 10 Lindelane GT ut i dødens posisjon. Tredje utvendig da på 11 Tarantino. Fjerde innvendig da bak på nummer 1 Elke Norva. Femte innvendig etter galoppen. 5 Giant Image. Fjerde utvendig i køen sitter nummer 12 VT Noble Profile. Femte utvendig der bak på nummer 9 Beaks Princess. 1000 meter dempet til 1.18. Med storfavoritten 4 Leon West som har runden igjen til mål. 4 Leon West som bak seg nummer 3 Tag Sensation. Utvendig den nummer 10 Linderlane GT. Med tredje innvendig sitter nummer 8 Miss Abby. Annet utvendig på nummer 6 Petter Eggs. Tredje utvendig på nummer 11 Tarantino. Straks ut mot den siste borte langsiden med nummer 4 Leon West. Lengden foran nummer 10 Linderlane GT i annet spor. Sliter litt i lederyggen gjør nummer 3 Tag Sensation. Annet par utvendig 6 Petter Eggs. Tredje utvendig 11 Tarantino. Inne på den siste svingen med nummer 4 Leon West. 4 Leon West som stiger til seg et par lengder. Gir seg helt gjør nummer 8 Miss Abby. Nummer 4 Leon West alene ute i oppløpet. 3 lengder klar av nummer 3 Tag Sensation og nummer 10 Linderlane GT. Angriper gjør også nummer 6 Petter Eggs, men 4 Leon West er det ingenting å gjøre med. Nummer 4 Leon West som vinner helt enkelt for Vidar Hop, vinner fullt av nummer 6 Petter Eggs. Tredje går til nummer 3 Tag Sensation.